bakke. Og prøve å ha blodpumpa litt i gang av og til. Så, men en av grunnene til at jeg skulle i skaven nå, da, det var jo det at helt sånn tilfeldig så kom jeg over et svarttrosstreir med fire egg. De lå pent og pyntelig da, med den smalaste enden inn mot midten, sånn som det er meningen det skal være. Hora hadde stikket av for øyeblikket. Ellers er det sånn at mange fugler da, de, eller fevler som vi sier, de begynner jo ikke å ruge på egga før alle egga er lagt. På grunn av at alle ungene skal bli klekka samtidig og komme ut av reiret samtidig. Så har du de som, så, og det er helt sånne byttefugler kan du si, så har du de andre råfugler og sånt noe. Der blir de gjerne født med litt grann tidsmellomrom. Og da er det sånn at det er mye mat, så vokse kan antagelig begge to opp, eller alle tre, eller hva det nå er. Er det dårlig med mat, så er det den ene, eller kanskje to da, som overlever. Det er vel litt avhengig. Så jeg trodde vel at nå har ikke jeg sjekket det på aldri så lenge, hvor mange egg svarttrosten legger i gjennomsnitt. Men når jeg kom i dag for å filme, så lå hunden på reiret, og hannen var i nærheten da. Det hørte jeg han kvinka. Så vi lå på reiret, så hadde jeg satt opp et stativ, og zoomet inn, det søkker bra. Men du vet, det er ikke så langt fra sti her, så og det jeg har lagt merke til nå da, særlig nå i år, at det er folk overalt på alle stier og veier, og i det hele tatt det er veldig vanskelig å finne sted hvor det ikke er mennesker. Det er jo flott at folk er ute i naturen. Så jeg burde jo, for jeg liker jo liksom å gå stille og rolig for å se og oppdage dyr og planter og i det hele tatt. Så jeg er litt sånn indianer på en måte. Så jeg prøver å snike meg inn på dyr og fugler og så videre. Men det er vanskelig når det er folk overalt. Og hvis de ser meg, så lurer jeg vel på hva i tusen jeg driver med, som går med kameraustyr og greier. Det er jo det så fine av dyr, sånne ender. Eller gås. Sånn av det gås. Jeg måtte avbryte, for jeg kjørte forbi to familier med kanadagjest, tror jeg det var. Med den ene familien hadde vel fire unger, og den andre seks, tror jeg det var. Det var koselig. Det har jeg ikke sett i området her før. Men
noen ganger er det greit med overraskelser også. Men det jeg snakket om skaven, det er jo sånn at jeg liker å gå litt utenfor allfarvei og litt for meg selv og komme litt tettere inn på naturen og gå litt mer i ett med naturen og gjerne filme. Men når det er folk i nærheten, så er folk er litt sky, de er redde for å bli filmet og så videre og så videre. Så det er folk på alle stier og veier som er omtrent, som driver med det ene og det andre. Mens jeg gikk i skaven, så kom det plutselig en jogger da, i drit fart. Og så litt etterpå så kom det en syklist i drit fart. Så var det eldre folk da som gikk 3-4 stykker av gangen og som hilser og greier da, og litt yngre folk. Jeg har aldri forstått poenget med å springe i skaven hvis ikke du må veldig på do, eller springe fra noe, en bjørn eller et eller annet. Eller er det fordi at det er litt sånn deiligere underlag og sånn, men når jeg, på sånne steder som jeg har gått nå, så er det så mye stein og rødt her som er oppe i dagen, at det er nesten farlig å springe der. Så da begynner det liksom å bli skummelt for de som driver og springer, og de som sykler over den saks selv. Fordi at detter jo ødelegger deg, så er det ikke sikkert at det er noen i nærheten. Er det langs en vei, så er det i hvert fall folk i nærheten da, eller på en bane. Så kommer de så overraskende, for de kommer så fort, og i skaven. Så de skremmer jo både folk og dyr. Jeg tror jeg må gå litt dypere inn i skogen, eller skaven som vi sier. Det er bare kødda. Det er klart alle skal få lov å gå og springe og gjøre hva de gir for noe. Så nei da, jeg sier som tromperen. Bare kødda. Jeg synes det er veldig fint at folk er ute i naturen og koser seg. Det er et tegn på at det er liv laget. Og folk trenger å bevege seg nå. Det er helt sikkert. Så har vi det her med koronaen og de greiene da. Jeg lurer på, nå har jeg brukt den appen siden den kom ut. Den korona-appen, eller covid-19-appen, eller hva de nå skal kalle det. Virus-app heter det, ja. Men i hvert fall virus-stopp-appen. Men i hvert fall, så det er godt, men siden lastet han det første dagen, så fikk jeg høre av sønnen min og andre at den slukte strøm fra batteriet. Og jo da, riktig nok så gjorde han det. Men så fant jeg ut at det er noe vits i å ha på den når jeg ikke er sammen med andre folk, liksom. Hvis det er meningen at det skal komme en melding inn til meg om at jeg har vært i nærheten av noen, og så videre, så regner jeg med at den ligger i systemet, og med en gang jeg åpner der, så
kommer den meldingen inn. Jeg vet jo ikke hvordan den meldingen kommer da, om det er på mail eller SMS eller hva det er for noe. Men vennene mine kanskje er en SMS. Men nei, det jeg gjør da, det er at jeg tar... Når jeg skal ut, så ut blant folk, eller ut av døra da. Og jeg husker det som regel, og glemmer jeg det, så husker jeg det når jeg kommer bort i gata, da stopper jeg bilen, og så starter jeg igjen. Så da, det første jeg gjør, det er å gå inn på verktøy, eller tools, og slå på GPS-en. Så går jeg inn i den appen etterpå, og huker jeg på begge de to, skyver de to knappene mot høyre, sånn at altså, blåtann og GPS står på i programmet og eller appen. Og da er det bare å gå ut av det, og putte telefonen i lomma, så skal det fungere. Og så er det sånn da at hvis jeg glemmer å slå på når jeg skal ut, eller ikke har lastet ned, eller, altså det er meg som bestemmer om jeg vil ha appen på eller ikke. Når jeg har den på, så kan jeg risikere å få en beskjed, og det er greit nok det. Det er fint å få beskjed at den har vært i nærheten av noen, eller sant, så hvis ikke jeg har den på, så får jeg i hvert fall ikke beskjed. Og når jeg da bare har den på når jeg er ute blant folk, så holder batteriet flott. Og så slår jeg da han kommer inn døra hjemme. For da er det jo ikke noe poeng å ha den på. Så er det da at nå har det jo gått en uke eller to, så nå burde vi jo fått noe beskjed om at det virker eller ikke, at det fungerer, sånn at så mange har fått beskjed om det, eller i hvert fall noe info om appen fungerer sånn som det skal, og hvilket omfang den har gitt beskjed til folk. Altså, kort sagt, oppdatering om appen og virkningen av den. Det er noe jeg har savnet i media. Kanskje det er rett rundt hjørnet, det vet jeg ikke. Hvis de har noe data, så kan de i hvert fall gi ut det. Og hvis det er noe sånn positiv tilbakemelding her, ja vel, så blir kanskje folk mer motivert for å ha den. For den trekker litt strøm hvis ikke du slår den av når du er hjemme. Så det er noe jeg funderer på. Men nå har jeg gått en skautur på formiddagen. Og nå ringer det til meg, så nå må jeg slå meg.